så ikke en av dere. Jeg sliter med å se noe. Det var veldig mye tåke. Ja, bare hyggelig. Der. Jeg så Tom, tror jeg. Faen, jeg snakker med random. Det er så jævla piss, vet du. Åh, oh, waste. Ja, ja. Ja, du kommer. Du står og ser på vårs, dude. Vet du hva, akkurat nå... Det var deg jeg så, ja, Tom. Åh, oh, vær still, da. Åh. Oh. Nei, hva faen? Ja, det gjør jo ikke at jeg startet med noen andre. Han er lur på portinga også. Han er lur... Du er så jævla fitte med dine randomne... Boom! Hva gjorde han? Han bare sitter der på generatoren. Han kunne tatt oppmerksomheten eller noe sånt nå. Ja, hun ser deg. Nå kommer vi imot deg. Ok, fuck meg. Kan du ta meg hukken om en gang? Hus... Hva er det du gjør? Mordi! Å, herregud, redd deg selv, bitch! Ha det! Ha det! Hva er det han gjorde det for noe nå? Nei, han bare... I stedet for å vente litt, så bare løper frem mens hun der sykepleierskjæringen skulle skikke på meg, så skulle hun begynne å redde meg. Å, faen, takk Gud, hei. Ta på meg. Ja. Jeg bare, ok. Og så da skulle hun absolutt... Han ble slått med en gang, men han begynte å ta med meg ned også. På meg så det ut som Tom sto og hila deg, og at jeg sto og hila Tom. Oi, hun kommer jo ikke mot oss. Hun går litt frem og tilbake. Jeg er bak dere på generator. Den du jobbet på, Tom. Oi, hun er borte med meg igjen. Hei, Tom. Hæ? Jeg måtte jo på butikken i sted, vet du. Vent da, jeg er litt opptatt akkurat nå. Shit! Det går bra. Åh! Herlig sikker. Åh! Wow, ok! Og så var det noen andre som er redda han, ja, ok! Ja, jeg er redda han, men faen, han står i veien den ene fyren da. Shit, ikke gå etter meg da, vær snill. Nei, så går det etter meg! La meg få en pause nå, vær snill. Hvis jeg det var dere som løp rundt forbi meg nå. Jeg håper det distraherte den litt. Jo, vi hjalp det, eller er det fordi du jagt enda? Nei, jeg er snart dev, ja. Shit, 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 shit. Løp! Jente, løp! Hvorfor skal du være så jævla kukk? Ta heller og gå og se om det er noen du kan heale, kanskje? I stedet for å slå på de. Tror jeg de hadde satt pris på. Du er jo sykepleier! Ja. Det var... Er det han der han blander med det? Han er etter meg fortsatt, tror jeg, for det... smådunker litt. Ja, det smådunket litt her hos meg, jo. Nå har det stoppet av, hvertfall. Random forsvant. Det skulle liksom hjelpe litt, da, men... Åh, kan ikke den dunkingen bare forsvinne, da? Please? Neida, nå er han rett bak meg, plutselig! Ja, han er litt lurt med portinga, såpass. Han bomma, da. Her var det krok, også. Nå er jeg ferdig med en generator nå, da må du bli stresset. Dette traff meg, vet du. Faen, så bra. Så jævlig langt uten hver, da. Han kommer mot meg igjen nå. Her var det krok. Og så var han bak i der, da. Det var jo jævla preint. Hjelpe, eller skal jeg bare... Ja, er du gæren? Å nei, åh! Åh, hun er etter meg nå. Åh, hun bomma! Jeg skal prøve å lede hun lenger opp. Jeg tror hun kommer til dere! Han brenner Bjørn. Og så tok han i stedet. Da stikker jeg og jobber på den generatoren jeg var i sted. Hvor faen ble da den? Åh! Kom her! Ja, den var med en gang. Helvete! Bra stemmer om at du begynner å strøke til stedet. Hun er der borte, Tom. Der går han. Ah, nice. Nice. Er det ikke en jævla generator der borte et sted? Hvor ble det den der?
shit, du kommer. Jeg jobber på en generator nå. Hvis en av dere står ved en dør, liksom. Ja, jeg står ved en dør. Du er jævlig nærme meg. Var det henne der nå? Og jeg håper du går den veien der. Jeg håper jeg duker henne der nå. Øy, er det en av dere som... Øy, du var rett utenfor der, det er en av dere slår. Fy faen, altså. Jeg skjønner ikke om du kan porte to ganger. Åh, skal vi sitte sutter og grine nå? Hvis jeg står stille, så holder jeg jo kjeft. Åh, fy faen, han bomma. Ok, jeg bare fortsetter på den generatoren, for den var halvveis. Ja, det var den jeg jobbet på. Jeg kommer meg unna. Jeg vet ikke hvor du er. Tom, står du ved en dør? Ja. Jeg står ved en dør nå. Er du her, Tom? Jeg vet ikke. Tror ikke det. Du er nærme meg. Opp på døra. Oi. Du, Nei. Seriøst? Faen! Har du strugglet da? Nei. Hun leiter etter dere. Hun skulle liksom blokade først. Jeg ble ikke rett ved siden av meg, tenker jeg. Det er en rett ved siden av meg i hvert fall. Og hun så ikke deg, hvem? Hun så ikke deg, Tom. Nei. Det er en her. Jeg prøver å åpne døra her hvis jeg rekker det. Hvis hun kommer til meg nå, så redder du Atli, da. Ja, hun kom... Oi, faen, nå skjønner jeg. Ja, nei! Å, herregud. Ida, fort da, han, hun er jo ikke her. Nei, jeg vet. Jeg er på vei tilbake, ja, åpna en dør. Å, sprint er så digg akkurat nå. Jeg står her i tilfelle, Tom, ikke... Jeg er her, det går bra, løp. Du kommer nå, du får deg. Å, fy faen. Jævlig, vi løper inn i hverandre da, Tom! Ja! Åh, det er så nice! Åh, det var sykt deilig nå, ass. Åh, helvete, ass. Wow!